Stillheten flerres av hundeglam. Mora løfter blikket fra kummen og stirrer gjennom vinduet. Hunden halser fra dypet ned i strupen. Hele den sorte, muskuløse kroppen dirrer av iver. Sønnen kommer til syne. Skrever ut av den røde golfen og slipper en blå bag i bakken. Han gløtter mot vinduet. Svagt ser han omrisset av mora. Han går mot hunden og løsner lenken. Dyret kaster seg over ham. De velter seg rundt så sanda fyker. Hunden knurrer, og sønnen roper kjærlige skjellsord i øret på den. Innimellom skriker han til, og fiker rottweileren hardt over snuten. Omsider blir den liggende. Han reiser seg sakte. Børster støv og skitt fra buksene. Sender igjen et blikk mot vinduet. Nølende reiser hunden seg og står foran ham med senket hode. Til slutt får den komme og slikke ham under dani i munnviken. Så går han mot huset og inn på kjøkkenet. Herre Jesus, som du ser ut! Mora ser på den blå t-skjorta hans. Den er flekket av blod. Hendene hans er fulle av sår. Hunden har klort ham i ansiktet også. Makan, sier hun og snøfter iltert. La baggen stå. Jeg skal vaske senere. Han legger de oppklorte armene i kors. De er kraftige. Kraftige som resten av ham. Nesten 100 kilo, og det finnes ikke fett. Musklene har nettopp vært i bruk og er varme. Slapp av nå, sier han fort. Jeg ordner det selv. Hun tror ikke hun hører riktig. Skal han vaske tøyet sitt selv? Hvor har du vært? Spør hun så. Du trener vel ikke fra 6 til 11? Sønnen mumler med ryggen til. Sammen med Ulla. Vi satt barnevakt.